Hei, hei, velkommen til Takas, og i dag har vi noe veldig spesielt for deg. I dag så har vi nemlig et kamelreis. Yes, dette Camel Up, eller Camel Cup, om du vil. Ja, hva sier du, kollega? Du klar for et skikkelig godt reis? Ja, absolutt, herre Snegler. Jeg skikkelig klar for et ordentlig kamelreis her i den heteste ørkenen. Veldig godt å høre, kjære Tiger. Veldig godt å høre. Ja, vi setter over til Takas i studio, og så ser vi etterpå på konklusjonen. Takk, takk, takk. Ok, for meg så har jeg da et spill som handler om kameler som reiser gjennom ørkenen. Og det ikke bare å reise gjennom ørkenen, for det mye kan skje selvfølgelig. Men det ikke du som reiser, nei, du skal nemlig bare vedde på hvem som reiser i dette helsprø spillet. For det nemlig helsprøtt, fordi du har så mye kontroll i spillet. Hello. Disse fem kamelene her skal da reise rundt vann her. Første mann som krysser mållinjer, det den som vinner. Og da stopper spillet momentant. Men det skjer veldig mye før det. For du skal nemlig satse på hvem som vinner de forskjellige etappene. Og en etappe, det når hver kameler flytter. Og vi flytter kameler ved å trille terninger fra den pyramiden her. Og det gjør sånn. Snur den opp ned. Ta-da! Og så er det en liten sånn spake her som åpner og lukker en luke inni her. Du vet ikke om du ser det. Det sørger for at en terning kommer ut. Og den terningen går fra 1 til 3. Så nå er det 1, 2, 3 for den gule kamelen. Så det setter vi opp til å begynne med, og så går vi videre derfra. Nå kan vi altså begynne å spille. Så se her, så er kamelen oppe av hverandre. Det er jo ganske spesielt, og da har vi navnet den spillet, Camel Up. Samtidig er det Camel Cup. Så du kan på en måte mixe og matche hva som er gyldig, for det er Camel Up, du er oppe av hverandre, og Camel Cup, så går jo en reis rundt. Ja. Så du kan leke med titlen. Jeg vet ikke hva som er den offisielle titlen, jeg tror det er Camel Up. Men det får vi se. På din tur så har du muligheten til å gjøre forskjellige ting. Du kan bare gjøre én ting om gangen. Så jo flere spillere som er i spillet, jo mer kaotisk blir det. Men det kommer vi tilbake til. På min tur så kan jeg da trekke en ny terning fra pyramiden og få en kamel til å flytte seg. Jeg kan satse på hvilken kamel som kommer til å vinne denne etappen her. Og en etappe det er når alle fem terningene er brukt. Så vi har altså fem muligheter for å ta en terning. Eller du kan vedde på hvem som vinner hele løpet, det vil si når første mann er kommet i mål. Eller du kan vedde på hvem som taper hele løpet. Det vil også si at når første mann kommer i mål, så er det den som ligger bak oss som taper. Det finnes ikke noe uavgjort i spillet her, og derfor er det alltid en vinner og en taper. Det vil si, jeg kan si nå, blå leder ganske bra. Ok, jeg satser på min tur at blå kommer til å vinne etappen. Vi tar denne og gjør sånn. Neste mann sin tur kan da velge å spille ut sin brikke sånn her, som enten kan sette tilbake en kamel i tak, eller fremskynde kamelen i tak. Men han har lyst til at en annen skal vinne, så han legger den der, med minus 1 foran. Så kommer neste mann, han sier at ja, det betyr at noen tar kamel, jeg får en penger for dette her. Så tar vi på en videre, løser den litt, legger han opp ned. Og så kommer en terning ut som sier blå og 1. Blå og 1 tak. Da lander han opp på den som siste tak, og det vil si at han går tilbake tak også, og han her, shaken her, han da får en penge for noen lander opp på den. Disse går vekk etter hver etappe. Men det er sånn. Nå er blå brukt, så nå vet vi at den er tatt. Nå kan neste mann si, ja, blå kommer kanskje til å vinne, for det er hvis hvit beveger seg, eller gul beveger seg, så går de sammen. Så det er stor sjanse for det, men grønn kan jo komme opp på der igjen. Så hva skal ta? Jo, vi tar at grønn vinner etappen her. Så kommer neste spiller og sier at, ja, jeg tror jeg tar en ny terning her for å se på dette her. Så trekker vi igjen. Gul 2. 1, 2, og plutselig så har grønn mistet sjansen sin for å vinne, for han kommer maks 3, 1, 2, 3. Men, det kan være at oransje går først, 1, 2, og så grønn, 1, 2, 3. Det vet vi ikke enda, så det er en sjans, det er en sjans. Og så kommer blå igjen, er det denne spilleren her, sin tur. Han sier at, ok, jeg er tidlig ute, jeg tror virkelig at dette kortet her kommer til å tape først. Det er viktig å være først ute, for den som er først riktig får mest penger. Og det er det som er grunnleggende med spillet. Men det er litt med spillet også, det er grunnleggende. Det er ikke mer enn det du gjør. Og med flere spillere, jo mer kaotisk blir det. Og spillet støtter deg opp til 8 spillere, tror jeg. Så du kan tenke deg hvor mye kaos som skjer. På din tur så velger du en liten ting. Og så er det 7 andre ting som skjer før det er din tur. Det kan være at etappen er ferdig og du begynte en ny etappe. Kanskje noen har fått utbetaling, kanskje noen har endret masse. Det er umulig å vite. Og litt av problemet med spill er det nettopp det. Det er umulig å vite. Dette er ren flaks. Det er ren gambling. Og det er på den måten ren moro også. Moro i spillet her, det er det du tilfører spillet selv. Hvis du vil ha et spill med mening bak. Hvis du ønsker å kunne påvirke figurerne på brettet på noen som helst måte som du har kontroll over. Ikke
spill dette. Da tar du heller et annet spill, for eksempel AV Caesar. Det jo et utrolig kult racingspill, hvor du har direkte kontroll på hvordan din figur flytter utifra tre kort du har på hånd. Men her så har du ingen kontroll på hvor de flytter. Det en terning, for det tårnet her, som bestemmer om de flytter 1, 2 eller 3 hakk. Og så spørs det om de lander opp eller ikke. Så hvis du 8 spillere, så tenker du, ja, nå jo også en stor for at oransje, gul og hvit kommer til å flytte igjen, så gul kan jo flytte før hvit, så hvit kan gå med grønn. Men hvis du 8 spillere, så skjer det gjerne 7 ting før du får sjans til å vedde på grønn I det hele tatt. Så jo flere spillere, mer kaos. Færre spillere, mindre moro. Det også for det, da, kaos liksom litt av spillet. Det, du ser på Eska også, det fullstendig kaos. Dette et familiespill. Tenk ta Colt Express som har anmeldt tidligere. Det også litt kaos der, men du har litt kontroll på det. Du bestemmer jo hvilke handlinger som skal gjøres, helt til noen kommer og ødelegger hele tankerekka di. Men du har I hvert fall litt kontroll, og du har din egen vilje på din egen figur, mens her det bare moro. Så Camelot har absolutt en gøy faktor med seg. Det kan spilles og læres av hva som helst, selv om reglene litt sånn vanskelig å komme inn I, og forstå egentlig hva en etappe for noe, eller legg som det står. Men det et absolutt underholdende spill. Det det. Men det ikke et spill som holder lenge. For det bare tidsfordriv. Og det bare må å se om du flaks. Altså, du får mye jublag selvfølgelig, men da må du også spille med de som forventer at det ikke skal være så mye kontroll. Ok, Camelot. Det absolutt en kjekk opplevelse for familien. Det slår monopol. Det var mye mindre tid også. Så for all del, dette mye bedre. Men hvis du en gamer som ønsker å ha litt muligheten for å påvirke noe, så ikke denne her noe særlig for deg heller. Ok, tilbake til Snegle og Ulv i studio de også, borti der. Så, snakkes. Vel, jeg sannelig ikke sikker. Det var jo kanskje klart tale, men for meg, jeg vil gjerne ha litt mer kontroll når jeg skal spille minispill, så jeg tror jeg må si pass, altså. Eller hva sier du, Snegle? Hæ? Om ikke vi så samme anmeldelse? Ja, ok. Men ja, dette appelt et spill for meg. Jeg har det moro hele tiden når jeg spiller dette, og det fantastisk. Jeg har ikke spilt det da, men det ser veldig gøy ut. Så det blir sikkert for meg. Ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takas. Jeg håper jeg ser deg igjen I neste episode.